Da er det en ny mandag, og jeg må jo bare beklage at det ikke har vært noe live fra trening, rett etter trening. Så er det for i dag en litt spesiell mandag, første egentlig feriedag fra her ferie. Og vi er på vei til en lite utflukt. Hva ser jeg med dere da? Er det noen som kommer på? Ja. Skal vi se om jeg får til noen navn her da. Ja, uansett, det er mandag som sagt, og vi må ha en liten direkte mandagsrefleksjon også. Hallo Runar. Kenneth da, artig å se dere. Kan ikke dere hoppe på, skriv hvor dere er hen i kommentarfeltet, får vi litt sånn liv i Facebook-algoritmene. Er dere på jobb, er dere hjemme, eller er dere på fjellet kanskje? Ok, mandagsmotivasjon eller mandagsrefleksjon. Bruk tida når vi er i bilen. Hei Anne-Mette, artig å se deg. Ja nå. Yes, det er kult å se dere. Ok, i dag så tenkte jeg å dele et par tanker rundt et tema som er ganske godt kjent innenfor det med når man jobber med prestasjonsutvikling og altså personlig vekst og utvikling. Og rett og slett prestasjonstrening. Hallo Amy, Amy Larsen, kult å se deg. Skriv hvor dere er igjen, alle sammen som hopper på, så får vi litt liv i algoritmene, det er kult. Litt artig å se hvor dere er igjen også forresten. Ok, som sagt, et kjent tema innenfor det med personlig utvikling, og som dere så titelen på denne liven her, det heter Circle of Five. Og det jeg tenkte jeg skulle spørre dere om aller først, eller spør deg om aller først. Ja, hopp på tomlene, smilefjes og surfjes og hjerter og alt sånt der, og dundre på så får vi litt liv i livesendingene. Det temaet som jeg som sagt skulle snakke om nå, det jeg tenkte å spørre dere om, det er at husker dere når vi var små, og så fikk vi venner i forskjellige miljø, og så var det sånn at vi visste at foreldrene våre gjerne ikke ville at vi skulle henge i de miljøene, men i de miljøene, for der var det folk som var respektert eller som var bra, og så var det i noen miljøer med folk som foreldrene våre ikke likte at vi var sammen med. Og hva bunner egentlig det ut i? Jo, det bunner jo egentlig ut i livserfaring, ikke det? For det foreldrene våre, den gangen når vi var små, de visste at det er et veldig viktig prinsipp, eller et veldig enkelt prinsipp, som man kanskje ikke reflekterer på hver dag, men som gjelder for oss alle sammen. Og det er prinsippet at man blir som den man omgås. Og en sånn liten syretest på det, det er egentlig det å ta, hvis du tenker på de 5, ikke nødvendigvis kanskje kjernefamilie, men de 5 du omgås mest utenom kjernefamilien. Og så tar du snittet av utdanning, snittet av inntekt, snittet av fysisk helse, og en del andre sånne parameter som kan måles. Og så tar du snittet av disse her parametrene her, og så ser du hvor ligger du hen. Hvordan er din utdanning i forhold til snittet av de 5 du omgås mest? Hvordan er din helse i forhold til de 5 personene du omgås mest? Er du snittet av de 5? For det er nemlig det veldig vanlig at vi er. Og det er jo litt tilbake til det prinsippet med at foreldre gjerne vil at barna skal henge i miljø som er positivt, oppbyggende, kreativt, inspirerende. Hvis dere kjenner dere igjen i det her nå, så dundre på med, hvis dere er på telefonen og har den der blå tommelen opp nederst, dundre på med 10-100 liker på en gang, hvis dere kjenner dere igjen, bare for å få litt interaksjon. Eller hvis du kjenner igjen, så skriv ja i kommentarfeltet. Jeg kjenner meg absolutt godt igjen. Og hvis du har et eksempel der du har vært borti at ja, det var godt å komme inn i et miljø, der du oppdaget etterpå at jeg utviklet meg til det positive, eller kanskje til og med at du kan kjenne deg igjen i at du har vært i et miljø som ikke var bra for deg, og som du sier at nå i ettertid, som voksen kan du kanskje reflektere over at, vet du, det er nok mye på grunn av at jeg ble dratt med i
dratt med i det å være i det miljøet som gjorde at jeg gjorde det dårlige valget, eller det gode valget. Og hvis du villig til å dele din historie eller rundt det, eller et eksempel som du har opplevd på det, så hopp på i kommentarfeltet, og så skriv din story. Del det, for det kan helt sikkert både være inspirerende og gjenkjennende, og kanskje til og med trygghetsskapende for noen andre av oss. Så det var egentlig den lille tanken her med at vi blir som dem vi omgås. Og så kan vi si at nei, jeg meg selv eller. Jeg gjør som jeg vil, og jeg mener det jeg vil, og jeg lar meg ikke påvirke. Sorry. Det skitprat. Fordi vi vet at gitt nok tid, så formes du i hvert fall delvis. Man begynner å tenke som dem man omgås. Man begynner å snakke som dem man omgås. Man har de verdiene som dem man omgås. Man adopterer. Hvis man får bare la det virke lenge nok, et miljø får la det virke lenge nok på det, så vil du adoptere, og du vil tilpasse det. Og da er det som er interessant, hva skal man bruke denne kunnskapen til? Jo, det er jo at hver enkelt av oss, vi kan jo ta bevisste valg, kan vi ikke det? Det vil si at hvis du ønsker å lære noen ting, bli noen ting, endre noen ting, skape noen ting, så kan jo en av dine tiltak kan jo sørge for at du tilbringer tid sammen med mennesker som kan, eller kanskje representerer, eller noen ting som du ønsker å absorbere, i mangel av et bedre ord. Hvis du kjenner deg igjen i det, hamre på med hjerteknappen akkurat nå. Dropp alle andre knapper, men hjerteknappen, dundre på, trykk en 10, 15, 20, 30 ganger etter hverandre, for å se om det er flere av dere som kjenner dere igjen i det her. Så min lille inspirasjonsoppfordring, hvis du kaller denne mandagen bli en liten sånn inspirasjonsoppfordring i forhold til prinsippet rundt The Circle of Five, eller de du mest omgås. Sett deg ned. Kanskje til og med gjør et lite notat i din daglige journal på hva skal du gjøre konkret for at du skal tilbringe mer tid sammen med nye mennesker som gir deg en ting, sånn at du får hjelp til å trekke deg i positiv retning, vekst, trives og utvikles. Hva skal du gjøre konkret? Eller på sagt på en annen måte, hva kan du tilby de menneskene som du vet du kan lære av, vokse med, være sammen med, bli inspirert av, og trives bedre med. Så hvis du har noen ideer, kanskje du kan inspirere noen andre som ser på denne liven. Så hvis du har noen forslag, skriv det ned i kommentarfeltet, del det. Sammen så utgjør vi disse her små livene her kanskje til å bli en fin liten post som hjelper mange flere til å få litt mer hverdagsinspirasjon. Det håper jeg at du med og bidrar til. Ha en strålende uke. Du lager den uka du vil med ditt fokus. Ditt fokus er det ingen andre som bestemmer enn deg. Ha en herlig mandagskveld, og gjør den uka her helt magisk. Snakkes!